God morgen, ny dag. Jeg tenkte å ha en vlogg. Da blir jeg hentet av Malene om en halvtimes tid. Så nå skal jeg gå en tur med Mace. Så skal vi trene. I dag så er det Clio Work, Bike Urge intervaller og litt styrke. Hei! Hei. Yes, trening done, og da må vi fylle opp med litt mat. I det siste så har jeg vært veldig flink til å foodpreppe. Fordi jeg har spist litt mye grøt. Og jeg merket at det ble veldig mye av det samme hver eneste dag. Så jeg har rett og slett fylt wraps med litt salat. Som jeg har hatt på lur. Og laget masse wraps. Putta inn skinke, putta inn hamburgerrygg. Og litt kjøtt fra middag og litt forskjellig. Så det har vært helt genialt og sykt enkelt å liksom ha i kjøleskapet. Pakker det bare inn i folie. Og så er det lunsj og frokost og diverse. Nå har jeg sittet og svart på noen mail. Jeg har tatt et YouTube-kurs laget av YouTube selv. Planen er at jeg skal ha et samarbeid med Stay in Place, som er megaspennende fordi alle dere vet at jeg har slitet og sliter med å finne BH'er, sports-BH'er, som sitter bra når jeg trener. Og som faktisk har plass til puppene, så ikke de hopper rundt. Og det er det veldig, veldig mange av dere også som sliter med, og derfor synes jeg det hadde vært veldig kult å ha et samarbeid med de, slik at jeg fikk testet sports-BH'ene deres, og kunne komme med noen anbefalinger til dere. Og slik at dere kan se hvordan de er på, og kanskje dere finner noe dere liker og som er deilig å trene med. Så det er planen, og det skal skje i juli, mest sannsynlig. Så jeg håper dere er klar for det. Yes, det som har skjedd i dag er at jeg offisielt har sommerferie. Jeg hadde nettopp eksamen. Det var muntlig over Zoom, som er typ Skype. Og det varte i 10 minutter på hvordan de setter karakter på de 10 minuttene. Nå er det endelig ferie, og jeg har tid til å gjøre andre ting. Nå tenkte jeg at jeg skulle ut og jogge en tur. De beina her har vært ganske stillesittende i hele dag, og i går for så vidt. Hei! Nå har jeg på meg en topp fra Nike, og en shorts fra Nike. Den shortsen her er sykt god på. Ikke noe spons, kjøp for egne penger. Nå har jeg akkurat vært og trenet med Tobias. Vi har løftet litt. Begynt å rette på teknikken i jerks. Og ha fokus på å komme ordentlig igjennom. Og lokke av. Og i tillegg litt i forhold til beinposisjoner. Og hvor jeg har vekta mi. Jeg har vært litt frem på. Og må komme rettere i kroppen. For å klare å catche tyngre vekter. Så det synes jeg er veldig gøy å jobbe med om dagen, fordi når man har spesifikt mål på akkurat den og den øvelsen, så er det mye gøyere, for da kan du jobbe med teknikken i den øvelsen underveis. Nå er klokka... Jeg hadde tenkt å kjøre innom Musti og kjøpe sånn fleksiline, og det stenger om minutter. Shit, nå må jeg faktisk vurdere om jeg gjør det. Jeg gjør det. Hei. I'm back. De hadde en igjen. Det var jo meget flott. Kan vi gå tur? Vi skal bort til golfen, fordi Henrik er golfer. Og så skal vi gå
bare sammen med han. Da får vi gå tur, og så får han golfa, og så er det litt koselig. Det er fra Stay in Place. Sammen med de så skal jeg teste noen BH-er, sports-BH-er, for å se hvordan de er for oss med litt større pupper. Så jeg skal rett og slett ta og teste de sakene her på i hva jeg syns. Og dette kommer også på Instagram. Jeg tenker å dele med dere her også. Denne frustrasjonen med dere veldig mange ganger om at jeg sliter med å finne BH-er som holder ting på plass, og som faktisk sitter godt på. Jeg er veldig spent og håper virkelig at jeg finner noen som fungerer. I dag er det fredag av alle ting. Jeg har vært på personalmøte med jobben, og jeg har gått tur med Mace til lekeplassen. Så har jeg trent litt barmislaps, og så nå skal jeg kjøre mitt nøkt på veranda. I dag er siste dagen hvor jeg har alt utstyret mitt. Jeg skal kjøre og levere noen av vektskivene og litt sånn etterpå, som en grumate. For det betyr at jeg ikke har muligheten til å trene som jeg vil hjemme lenger. Så gymspotten min i dag, det er her. Og det er det som skjer. Jeg skal kjøre en liten tabata med 90 sekunder på, 90 sekunder av. Hvor jeg bytter mellom to forskjellige. Rett og slett bare skal begynne. Jeg skal varme opp litt. Yeah.